Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Sjekk beskrivelsen under videoen. Kjøpe reservedelene. Thank you.
på oss og bli bedre. Legg igjen en kommentar. Og del med vennene dine. Ha en fin dag! Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.